Han målte seg grønn og tørde det i hjertet. Men hjertet sa nei, du måler ikke meg med måling. Dypp din svarte samvittighets blanke pensel i svette, syre, blod og tårer fra de stemmeløses kropp. Stryk deg over bringen og se deg i øya. Uten å søle en dråpe, da, min venn,